that's not. Men skal jeg se, ja, for skjermen skulle komme også, ja, men da kan skjermen være med i målområdet. Ja. Da kan egentlig bare dere stikke ut. Ja, det tror jeg skal holde. Sånn par stykker der, ja. Vi må nesten ha en tolsa, kanskje, med det. Det jeg tror vi får med alt sånn. Vi må se. Det er tolsa her som kan bruke. Det kan være lurt å ha opp i dag. Men vi kan bare kjøre til, der den stien her begynner å slutte. Ja, jeg har liksom lagt faktisk nesten til utgangen her. Jeg kjører litt, så får jeg sende Bojan på da. Stor kakken. Det var to sånne bokser. Det var litt hvit der, så jeg er litt redd til å se. Så jeg vet ikke om den havna nede i vogna, eller om den har... Jeg har kanskje ikke det, altså. Ok, det har ikke jeg vært med på, så da legger jeg det ned igjen. Sånn, da er det jo bare å begynne å tenne. Sett en singel opp. Ja, ok. Vi skal sette en singel her, ja. Ja. Ja, det er denne gjengen her som sørger for at folk kan fly rundt som i tøllinger hver jævla onsdag hele sommerhalvåret. Det er denne gjengen her. Hei! Inn med magen! Hei! Magen? Har ikke noe mer å trekke. Vi har noen par til som har skjedd da, men noen har blitt litt syke og noen er på Italia og rundt omkring, men de er her i ånden. Ja, ting vi skjønner, Jonas Bramlok, da bare videre. Hei! Ja! Hei! Ja! Hei! Nei! Hei! Ja! Hei! Nei! Er dette vinneren? Nei! Er dette vinneren? Ja! Yay! Er dette vinneren? Ja! Er dette vinneren? Ja! Er dette vinneren? Ja! Hvem er du? Tore. Og hvem er du? Berthe. Og hvem er du? Anne. Og hvem er du? Toril. Hvor mange løp har dere deltatt på SM til sammen? 110. 110? Litt mindre enn det. Litt mindre enn det. Dette er mitt 118. 118. Dette er jo en veteran igjen, du. Ja, bare løpt i år. Du har bare løpt i år. Vi har bare løpt 30. Alle i år, da. Alle i år. Ja, det er en kjempegjeng som er med masse. Så nå skal vi ikke holde dem tilbake lenger. Ut og varme opp. 30 sekunder igjen til start i det 346. Som får ut med sol. Den 12. sesongen er i ferd med å avsluttes. Vi gjør klar for ny sesong neste år. 1. april starter vi opp. 3, 2, 1. Og hvor var du da? 4, 3, 2, 1. Ja! Dette er Frode Klevsul, han er eneimportør av Bermuda Jamaica shorts. Og Thomas, jeg vet ikke hvilket land du... Oi, har du sett på de skoene? Det er jo sånn her... Du er like tynn i foten som Kenyatten er oppe på leggene. Disse har endelig fått frem kortbuksa. Og nå regner vi med at fremover så blir det varmere og varmere, og så får vi snart hele gjengen i kortbukser. For å si det sånn, jeg har ikke et eneste løp her lenger enn det er. Sagsvær Ron Messols, ja. Kjempe, veldig inspirerende for meg. Jeg begynte å løpe her i Norge, og Sagsvær Ron Messols kan være det største inspirasjon. Og da må vi jo få hilse på ingen ringer enn Ole Nyvlø! Dette er en av super veteranene. Han har vært med siden nesten før vi startet opp. Og jeg har fortsatt et sånt fint maleri på veggen, som vi har fått fra Ole Nyfløtt og gjengen. Veldig flott, så Ole er en av superveteranene som var borte litt, men nå har han kommet tilbake og fått seg sesongbrikker og det hele, og veldig bra. Han spiller i rockaband,
En gang så hadde vi på første løpet på våren, så hadde vi med masse paller og det hele, og da ble det rocka band med Ole Nyfløtt og bandet. Fantastisk. Ja, kjempegøy. Jo, noe av det morsomste jeg opplevde, det jeg løpt litt bak mor, 20-30-årene, med litt av datter. Ja, følger litt da, men i nordenden der, så datteren stoppet da. Så må mor ta henne på skuldra. Og jogge, jeg vet ikke hvor lenge de jogger, for jeg har ikke sett mer til, men det har skjedd en gang. Jeg har sett det 2-3 ganger, det har vært veldig artig. Så her er det alle varianter av glede og løp og utfoldelse. Og her kommer det jager en kjenning til. Ole Arne Eksund, veldig aktiv i Aktiv for kreft, og veldig der, og fly stadig vekk rundt omkring og løper maraton. Nå har du vært i Frankfurt og... Ja. Pers, det ble rett over. Var det pers? Det var pers så mye. Oi, men da blir det jo ikke noe om den ikke var under 3 timer, da kan du ha den glinsen. Da, ny pers er gøy. Pers med 3 minutter og 12 sekunder. Glimrende, glimrende. Det var løp nummer 162 i dag her. 162, da har du vært på første siden da. Jeg går midt på første siden. Ja, har jo på SM så har vi jo en egen side fordi med flest løp. Og det er mange sider her, men... Det er 10 på hver side, så det er liksom det er blitt en egen fight i greiene å være på første sida. Men da må du løpe ofte å komme på første sida. Det må du ha oppe i 150 løp, tror jeg det huset det er det som gjelder nå. Disse her er hver onsdag og sprer glede og hygge for alle vi som arrangerer andre som løper og er som regel de som trekker med seg alle de litt eldre og løper styggfort rundt løypa. Så vi ses neste år, gjør vi ikke det? Det gjør vi. Kjempebra. Skal de gå på ski i vinter? Ja. Ja. Oi, oi, da er det noen som kommer til å ligge med haka ned i snøen og prøve alt de kan for å henge med disse superraske fra Koll. Det gjør vi neste år. Det gjør vi. 1. april. Tror det eller ei? Vi gleder oss. Ha det bra. Takk for sesongen. Takk for sesongen. Vi ses. Om ikke før, så i hvert fall 1. april. Ha det godt. Ha det bra.